Hei, det Hege fra biblioteket som kom innom. Jeg vil bare fortelle dere at Vinterløs begynner den 8. februar, og vil være 5 veker til 12. mars. Så jeg håper at dere vil lese masse eventyr her. De fleste av dere har vært med på Vinterløs før, så jeg bruker ikke tiden min på å fortelle dere om hvordan det funker. For dere får heller hjelpe hverandre hvis dere ikke helt vet hvordan det er. Det gjelder som vanlig at dere kan lese selv, høre lydbok og bli lest for. Jeg er jo bare innom for å fortelle dere om noen nye bøker som jeg absolutt synes dere bør lese. De tre første jeg vil fortelle dere om er de dere ser på siden her. Den første er Johnny 2027. Dette er en serie som kom ut i 2 bøker foreløpig, og det kommer nok mange flere. For en dag så ruller det en mørke bil opp på siden av han. Han Jon, han blir kidnappet av den hemmelige organisasjonen EHO. EHO står da for en hemmelig organisasjon. Han Jon, han blir rekruttert som hemmelig agent, og får da kallenavnet Johnny 2027. Og han blir sendt ut over hele verden sammen med ninja-prinsesser. Disse bøkene her er utrolig kule. Masse action, tøffe bilder, humor og spennende handling. Dette er en serie som du absolutt bør få med deg. En annen serie du bør få med deg, det er agent Elvin Griff. Elvin Griff, der er det kommet 4 bøker i denne serien foreløpig. Det her er spenning fra begynnelsen til slutt. Han Elvin Griff, han har gått på en topphemmelig agentskole hele livet. Han var foreldreløs, han har jo ikke det han ble tatt opp med den skolen og har gått der alltid. Han er trent opp til å bli den perfekte agent. Men en dag så fant han ut at skolens mål ikke var å gjøre verden bedre, men å beskytte folk med masse penger. Og da bestemte Elvin seg for å rømme. Og han møter da også Lydia, en jenta, som har sine egne hemmeligheter. Lydia også er på flukt. Men verdens farligste agenter er på jakt etter de, så Elvin og Lydia må klare å rømme og gjemme seg. Noe som ikke er så enkelt når du har verdens beste agenter i hele landet. Men masse bra, mye bilder, masse action. Få med dere. Neste boken, siste bok på denne siden her, det er da en sci-fi bok. Her er både spenning og science fiction. Alice og Elias bor sammen med foreldrene sine i et stille område i Uppsala i Sverige. De lever som alle andre unger, men en kveld så forsvinner moren. Og faren deres ble tatt av politiet, som mistenkt for at han skal ha noe med forsvinningen å gjøre. Alice og Elias bestemmer seg for å redde foreldrene sine. De går ut i skogen for å lete etter moren, men de finner noe helt annet. Og i samme skog er Brock, en askaler fra romskipet Stillheten, som er ute på oppdrag for å redde inn fra mannskapet. Og det viser seg at disse her, det har noe felles. Her er en helt annen sjanger. Masse gode bøker. Den første boka heter Spådama i 7D. For kan egentlig noen spå deg? Er det noen som er synske? I hvert fall det er klassen til Nina tror på. Men Nina, hun er ny på skolen, i klassen. Og denne gangen så vil hun virkelig prøve å passe inn. For hvor langt er en egentlig villig til å gå for å passe inn? Denne boken her handler om flaks og uflaks, fordommer og førsteinntrykk. Spennende og kjekke bok. Ikke akkurat lykke. Ingen ser hvem jeg egentlig er. Alt jeg legger merke til er flesk og stygge klær. Sånn lyder begynnelsen på diktet 12 år gamle Lykke har skrevet. Dette her er en bok som jeg likte utrolig godt. Jeg tror vel egentlig nesten jeg kan si at dette er en av mine favoritter i arbeidene jeg leste i fjor. Dette er en bok om vennskap, rap, slam, poesi, om det å våge å stoppe for seg selv og drite i at de kule jentene synes at du er verdens største loser. Det er liksom en bok om å ikke være helt lik alle andre. Helt lik alle andre er heller ikke Leona. Boken heter Jeg er Leona. Det er bok nummer 2. Den første heter Vi skulle vært løver. Forelskelse er vanskelig. Det samme er det å begynne på ungdomsskolen. Og Leona har en ekstra utfordring.
For Leona, hun født med guttekropp og føler seg ofte stemplet som annerledes. Heldigvis så har hun bestevenninne Malin og bonden Berne, de fire løvene, sammen med Malin, Amina og Emil. Men en dag så skjer det som ikke skal skje. Leona blir forelsket av Emil, som Malin også er forelsket i. Hva skal hun gjøre? Og kan noen egentlig være forelsket i henne når hun er som hun er, tenker Leona. Og hvem er det som sender henne ekle bilder og meldinger på telefonen? Leona og Malin leter etter svar, men noen ganger kan sannheten være vanskelig å takle. Det er to andre spennende bøker. Det brenner. Her er det fire stykker som driver med rollespill. De tenner et bål, selv om det egentlig er for tørt å brenne. Bål i skogen, og hele skogen begynner å brenne. Alle flykter fra flammene og kommer seg trygt ut. I alle fall tre av de. Hva skjedde med siste mann? Noe må finne du, selv om det får store konsekvenser. Spennende og brennende god bok. Høre dagbok. Dagbøker er det bare hvite, rike jenter med glinsår som skriver. Det mener i alle fall Nancy. Men Nancy hun kom til Norge for 2 år siden. Og nå må hun skrive dagbok for å bli bedre i norsk, har læreren hennes bestemt. Og mor til Nancy hun har kjøpt en sånn rosa Hello Mjau Mjau dagbok. Dette her var en bok som var utrolig kul. Men du må være obs, for dette her det er jo Nancy som skriver, og Nancy er dårlig i norsk. Og vi får jo, finner jo ut hvorfor etter hvert, og det gjør at Nancy har dysleksi. Så boken er full av skrivefeil, setningene stemmer ikke helt med sånn som vi er vant med å lese, men det er kanskje derfor boken var kul. Absolutt verdt å lese. Da har jeg tok med en fantasybok og en grøsserbok. Alma Freng og solfangerne. Vet du hva en solfanger er? En solfanger er en som kan fly like raskt som lyset, og dermed får ta tidsreiser. Men hvordan er det for en med høydeskrekk å plutselig finne ut at hun er en solfanger? Og i tillegg finne ut at hun faktisk har en farmor og en farfar, hun som ikke trodde at hun hadde det i det hele tatt. En solfanger er jo en som skal opp i luft og fly. Det er høyt det. Dette er et magisk eventyr, og vi får være med. Gled deg. Og Spøkelsens by, liker du det skumle og mørke? Da er dette boken for deg. Cassidy Blake har en fot blant de levende, og en blant de døde. Altså det vil si at du kan bevege seg bak sløret inn i spøkelsens verden, og kommunisere med dem. Du kan se spøkelser på ekte. Men er alltid det en god ting? Hva hvis spøkelse ikke vil? Han har noe godt. En knirkende god spøkelseshistorie. Jeg gleder meg i hvert fall til bok nummer 2 kommer i denne serien. Så er det Floke. For hvis du vil lese en tegneserieroman om vikingtida, som er nøyaktige, da er ikke dette bok for deg. Floke Skrufsson er en fredelig fyr i en vill vikingvær. Han liker ikke vold og slåssing. Han vil aller helst sitte i graset og lage musikk. Men en dag så redder han en gammel krok som sitter fast i et tre med nasen sin. Vi vil lete på noen andre eventyr. Så takk for han et helt spesielt sverd. Det er bare en hake med dette her. Den som har sverdet må redde verden for undergangen. Selveste Ragnarok. Dette var da de bøkene som jeg ville fortelle dere noe om denne gang. Jeg håper jo at dere leser masse, og at vi ses om ikke så for lenge. Og er det noe du lurer på, så tar dere bare og kommer inn på biblioteket, eller sender meg en melding, så skal vi få hjelpe dere med å finne noen kjekke bøker. Lykke til med lesningen!